før kamp, så prøver jeg å gjøre minst mulig, for jeg blir så fort sliten. Jeg tror det blir gøy å se på. Det å ha publikum på kamp, det er en fantastisk følelse som gjør at man bare yter det lille ekstra. Det er sykt teit å si. Utrolig mye gøyere å spille fotball når det er folk på linja som lager litt liv og lyd og ja, god stemning. Større mirakler har skjedd enn at vi skal klare det. Jeg tror ikke det blir lett å møte oss.